Ny vlogg. Hei! Ja, helvete! Arnold trenger games! Ja. Ja. Det liksom det samme for deg, Dahl. Skal vi slite om vi ikke lager middag? Det er litt presse. Den beste å lage middag. Men du har lyst til å lage middag, fordi du... Nei, la oss ta med det dritt i det jeg sa. Ferdig. Ja. Hva skjer etter dette? Nei, det er jo ikke litt å gå. Men nå har gått begynner å tåke litt også. Gutt opp en klatre ting. Gutt opp en klatre ting, bro. Ikke spy.
Faen, det er langt, altså. Ja, ser det. Vi var der for ett minutt siden. Det finnes ikke dårlig vær. Bare dårlig klær. Ja, jeg kommer nå. Kan dere ikke se meg? Ja, det er rimelig tåke nå. Men jeg tror vi skal klare å komme oss på toppen. Ja, jævlig. Å, se en blomst. Å, fy. Nå har vi bratt. Ja, det er bratt. Hva faen, der, ja. Halla, bro. Altså, her går det rett ned, altså. Hei! Hvor skal vi opp? Det er enda mer sketsjer, faktisk. Ja, der er det faktisk glatt. Vi burde gå her. Kjør det, Jørn. Her da. Kan man klyse meg snør, ja? Tenkte meg det. Åh, jeg blir dritt å sette seg ned litt. Vi har løpt i 3 timer og 10 minutter, og Torud kjenner han ingenting. Nei, ikke sleik på kamera, bro! Fy fader! Seik! Og 305 er på klokka, vi har ca. 3.20 totalt. Og vi har en sånn jævlig lang! Nei, jeg skal bort dit, vi. Vi skal sånn borti der, og så nedi der igjen. Dette er jo ikke langt ut da. Det er bare å begynne. Det blir ikke kortere av at vi står her. Nei, skal jeg ikke det. Jeg så litt. Kjenner ingenting! Det visste ikke mye. Ok, kjenner jeg litt av meg. Bare 29 minutter igjen. Filmer jeg nå? Ai, bok! Jævlig bra start, mann! Overarm! Åh! Fuck!